Hei og velkommen til Filmnytt nok en gang. Vi her som vanlig hver eneste uke. Jeg har med meg... Hva heter du i dag, Roy? Thanks, Chuck. Ok, jeg skjønner greia. Eller gjør jeg det? Emanuel fra Arendal, velkommen til deg. Vi har ikke Remi i dag, men 3 for holdet. Så jeg tenker vi bare hopper rett i at vi skal snakke om nye kinofilmer, før Roy som vanlig blir utålmodig på at jeg snakker alt for lenge. Vi skal også snakke litt streaming da, Peacemaker, Alien, noen reality snacks og et par morsomme nyheter, men vi prøver å ha mest mulig fokus på hva har du sett på kino? Ja, det jeg kan si, i forhold til filmer som ble sett i løpet av helgen som var, så vi oppe i 5 forskjellige filmer. Så kanskje vi bare sånn kjapt og enkelt skal få unna de filmene som ikke så mange har sett, og så jobber vi oss oppover til der hvor alle har sett noe. Så da begynner vi på solofilm, kun Emanuel som så, Gaucho. Da, Emanuel, hva kan du fortelle oss om hemmeligheten i Argentina? Dokumentar i svart-hvitt. Altså, den norske undertitlen en reise til Argentinas skjulte verden, og viser oss liksom levesettet og hverdagen til disse her gauchoene, som så vidt jeg har forstått disse her argentinske cowboyene. Men det skjer jo virkelig ikke noe interessant i livet eller hverdagen til disse gauchoene i det hele tatt. Og for meg som på en måte faktisk liker å se andre samfunn, liker å se verden jeg ikke har fått deler av verden jeg ikke har fått mulighet til å reise til enda, så syntes jeg at dette her var fullstendig meningsløst for meg. Det var uinteressant, det var uengasjerende, og det var faktisk, nå er sikkert dette her uttrykket noe som kanskje det går litt grann vel inflasjon i å høre, men det var som å se på maling tørke. Det var så kjedelig var det. Så for meg så var dette her bare en film som jeg så fordi at jeg hadde tid til å se den når det passet inn i timeplanen min. Jeg hadde selvfølgelig håpet den skulle være noe bedre. Det som på en måte var litt morsomt var det at det var en liten sekvens hvor en av de der gauchoene sto og danset en litt sånn klein dans. Det var litt morsomt. Og så var det selvfølgelig fint å se på. Jeg synes faktisk svart-hvitt tar seg bra ut på kinolerretet. Men bortsett fra det så vil jeg si at dette her ga meg veldig lite, så jeg lander på 3 av 10 på den. Så må jeg presisere at det bare min mening. Det kan godt være andre kommer til å like den bedre enn meg. 3 av 10 der til Gaucho. Da det jo bare for meg å balansere denne her opp igjen. For jeg har solo sett Skolen med de magiske dyrene 3, Venner for alltid. Og jeg skal forsøke å forklare hvorfor jeg likte denne filmen så godt som jeg gjorde. I kjent stil, så i hver film så det jo alltid 2 nye dyr som kommer til 2 nye elever i klassen. Så nå vi oppe i 6 dyr, 6 elever som har et dyr, og det gir muligheten til ensemblefilm med mange storylines, hvor det hvor i hvert fall 4 av elevene har individuelle konflikter som må løses i løpet av filmen. Og det appellerer til den voksne i salen. Sant? At det blir litt sånn full fleshed out. Og det som appellerer til barna i salen, for det første at det her jo en klasse som bryr seg veldig mye om klima og miljø. Det jo inn for tiden. Men det også mye dans og sang og sånn, og veldig catchy. Altså, det ikke K-pop Demon Hunter catchy, men det catchy. Og så vil jeg si at når du har 4 forskjellige historier som går i hverandre, og alle klarer å få en tilfredsstillende løsning
eller avslutning på storyen sin, så synes jeg at den bra. Dyrene var morsomme, og de spiller på fordommer og hele den der ikke døm boken av omslaget da. Så jeg tror at det her er en film som hele familien kan like. Og jeg endte ut med å se den, hvis du ser den med barneøyne, og hva Roy hadde likt når han var på barneskolen selv, så ga jeg han en 9 av 10. For jeg mener at det her er bankers å sitte på hjemme hele familien med en hjemmelagd pizza lørdagskveld i TV-stuen. Denne her er bankers. Det her var en god familiefilm. 9 av 10. Emanuel? Ja, jeg vil bare skyte inn her det du sa, bankers å sette på hjemme på en lørdagskveld. Dessverre så er ikke det mulig. Jeg vurderte å faktisk se denne her, men jeg ville ha sett de 2 første først. De er ikke tilgjengelige på streaming, så dette her er kanskje noe heller bare folk bør løpe og få med seg på kino, for jeg tror ikke de får mulighet til å se denne hjemme her i det hele tatt. Ja, og det er synd. For da vil jeg i hvert fall si, gå og se 3'eren, til og med hvis du ikke har sett 1'eren og 2'eren. Det kommer litt callbacks, men ikke så mye at du ikke skjønner hva som skjer. Og 3'eren er nok for meg definitivt den beste i serien. Så den går på kino nå. Og hvis det er sånn at tyske familiefilmer ikke finner veien sin til streaming, så må du bare gå på kino da. Hva du holder på med? Skaff deg et abonnement. Gå på kino. Da skal vi videre til film nummer 3 av 5. Og da er vi kommet oss opp til filmer hvor minst 2 av oss har sett dem. Og da går vi til han er Darren Aronofsky, eller hva han heter. Darren Aronofsky, som tidligere tar jeg feil hvis jeg sier at han regisserte The Whale. Og Black Swan og Requiem for a Dream. Men dette er noe helt annet. For nå skal vi til Caught Stealing, som nesten virker som en Guy Ritchie-type Locked Stock, altså. Det her var jo dette her var adrenalinkick, eller hva sier du, Emanuel? Dette var heftig. Dette var skikkelig. Altså, jeg ser jo klart de der kontrastene som man kan trekke til en Guy Ritchie-film, men jeg føler at samtidig som at dette er etterlignet en Guy Ritchie-film, så tør denne filmen her å være litt mørkere og litt dystrere enn det en Guy Ritchie-film klarer å være. Det synes jeg funker. Jeg synes mange av de karakterene som vi ser her, bortsett fra hun der politidama, hun syntes jeg hadde like mye personlighet som en lyktestolpe. Jeg synes ganske mange av de andre karakterene var veldig underholdende og veldig festlige og tilførte filmen noe som gjorde det veldig, veldig underholdende. Altså Vincent D'Onofrio og Liev Schreiber som jødeseriemordere, det var priceless. Og så synes jeg Austin Butler er en veldig kul skuespiller, som jeg har veldig, veldig troa på fremover, men han har jeg hatt troa på helt siden jeg så ham for første gang i en episode av Arrow, når han spilte en DJ som var på oppdrag for Ra's al Ghul for å prøve å drepe søstera til Oliver Queen. Det var da jeg så han første gangen, men uansett dette her, jeg likte det kjempegodt. Høy underholdningsfaktor for meg. Jeg gir den 8 av 10. Nice. Da skal jeg si min mening, og min mening er at det her er det er popcornfilm. Det er sånn film hvor
Du går ikke inn for å endre livssynet ditt på noen som helst måte, men det er en gøy underholdningsfilm med mye action, mye vold, mye skyting, og ja, det er en good time. Jeg synes kanskje at det var litt mange karakterer, og at filmen varte litt mer enn jeg synes at han burde ha gjort. Men alt i alt så likte jeg han veldig godt. Austin Butler leverer jo som alltid, og det gjør mange av de andre. Jeg synes at skuespillet alt i alt veldig bra. Men for meg så ble det en 7 av 10. Altså, det er en solid film, men han er ikke på topp 10-listen min i år, for å si det sånn da. Og da skal vi over til en annen film som to av oss har sett, nemlig The Roses, kaotisk komedie om to folk som absolutt ikke burde vært sammen, Emanuel. Ja, jeg vet nå ikke helt det om de absolutt ikke burde ha vært sammen, fordi at man ser jo at det er noen lyspunkter i dette forholdet, men jeg må jo si det at når jeg satt og så på denne filmen her, så sitter jeg der, samtidig som jeg sitter og skal se på dette her bare fra et perspektiv at jeg nå skal ta og kose meg med en film, så er det veldig lett å sette seg inn i en del av disse situasjonene når en er en ekte mann selv, og kan se at av og til så er det ikke en dans på roser, holdt jeg på å si, å leve i et ekteskap. Men jeg ser jo mye av de tingene som skjer der, som er typiske ting som kan forekomme. Plutselig så er det den ene parten i forholdet som er høyt oppe, og så går det til helvete, og så er det den andre parten i forholdet som da er høyt oppe og ovenpå. Og så blir det noen gnisninger, og så blir det konflikter. Jeg synes dette var egentlig en veldig fin sånn studie i ekteskapets utfordringer før ting begynte å gå til helvete. Da ble det veldig underholdende. Dette her er jo basert på en bok som også ble spilt inn en gang på 80-tallet, da med Michael Douglas og Kathleen Turner i hovedrollene, og så var det vel Danny DeVito som hadde den karakteren som Andy Samberg spilte, hvis ikke jeg husker feil. Og jeg husker ikke den så godt, og jeg fikk ikke sett den i forkant, men det som jeg synes funket veldig, veldig bra her, det var at til de to karakterene som Olivia Colman og Benedict Cumberbatch spilte, det var bra at de brukte britiske skuespillere og gjorde karakterene britiske, fordi at når de begynner å være frekke med hverandre, og drittslenginga blir kastet rundt, det høres mye krassere ut og mye mer underholdende når det er briter som gjør det på den britiske måten, enn hvis det hadde vært veldig, veldig amerikansk. Det høres frekkere ut, og derfor får det for meg litt mer snert i den leveringen. Jeg koste meg med denne her. Jeg likte kanskje ikke slutten helt, men det ga jo liksom litt mening også. Jeg lander på 8,5 av 10 på denne her. Det er min tur. Jeg mener jo absolutt at de her to ikke skulle vært sammen. Hvis du hører på podcaster som leser opp Reddit-tråder, som er sånn type Am I the asshole? Eller sånne type Reddit-tråder. Så er de her folkene, de er synonymt med de trådene. De er toxic mot hverandre, men det er det du får når mild spoiler her, for det her kommer i første scenen, mild spoiler, men det er det du får da når man bare blir sammen med noen som man akkurat har møtt på kjøkkenet.
da blir det sånn. Jeg synes at selv om det toxic, og så det på en måte, de begge to rævhold som har nok kjemi seg imellom, og nok eleganse i sine egne roller, at det blir rævhold som du heier litt på. Og jeg hadde denne her på en 8 hele tiden, og så kommer slutten som, jeg skal ikke spoile slutten, men jeg vil si at slutten var litt for enkel for min smak. Så det gjorde at jeg tok den ned til en 6, for da fikk jeg avsmak på filmen etter den slutten. Men frem til slutten kommer, så synes jeg at det her en fornøyelig affære, som både viser familielivet sine ups and downs, karrierene sine ups and downs, og på en måte et par som prøver, men som bare i bunn og grunn så passer de ikke sammen. Siden de for dårlige på å gi og ta. Tror jeg min psykoanalyse vil si om det paret der. Men det absolutt en gøy, sånn kaotisk komedie med romantiske innslag, vil jeg kalle den. Og hvis du liker Benedict Cumberbatch eller Olivia Colman, så vil jeg godt å se den, for de leverer de virkelig i rollene sine. Det med manuset jeg har problemer på denne filmen her. 6 av 10 fra meg, som da gjør at den lander jo da på en 7,25. Men nå har Sindre vært stille grådig lenge. Så jeg tenker at han skal få lov å begynne i det vi skal snakke om The Life of Chuck med den godeste Loki. Yes, jeg gledet meg en del til den filmen her, selv om jeg ikke visste helt hva jeg skulle få, men skuespillerne involverte og hva slags sjanger det var blanding av, kombinert med de omtalene jeg hadde sett. Jeg hadde ikke lest så nøye på det da, mye positivt. Så begynner filmen, første akten, som for så vidt den tredje akten, etter at det begynner med at det står akt 3. Og jeg blir dratt rett inn. Jeg synes det kjempemagisk. Og jeg sitter her og i kinosalen og lurer på hvorfor i all verden den filmen her ikke har blitt mer prioritert i Oslo, i hvert fall på oppsetningene. Den ble så nedprioritert at jeg kunne ikke skjønne noen ting når jeg satt og så første delen av filmen, som jeg synes var så passende som en vakker kinoopplevelse. Og så kommer man et stykke ut i akt 2, og så begynner jeg å skjønne det. Fordi da ble det både åpenbart hva filmen handlet om, så det en ganske sånn mørk tematikk i seg selv, som kanskje vanskeligere å selge til et stort publikum. Og så ble det veldig treigt, og til tider stillestående, og veldig mye mindre interessant enn det var i del 1. Og så synes jeg fra der og ut så bare var filmen ganske tam, rett og slett. Altså, den hadde sine fine øyeblikk for det. Den hadde liksom en sånn atmosfære hele veien som jeg satt pris på. Det var en stemning som jeg satt pris på. Men filmen hadde på en måte, jeg følte liksom at filmen hadde presentert liksom mye av det den hadde kommet med når du var halvveis ut i den. Og fra der og ut så ble det liksom bare en litt sånn waiting game på å prøve å liksom finne ut av hva det egentlig var greia med det rommet, og en liten sånn reveal på slutten, og så var det litt kult, men også ganske tamt som en slutt. Så det ble liksom problematisk for meg at jeg elsket første del så mye, at alt etter det ble liksom, det ble så innmari tamt i forhold. Så jeg satt liksom og ventet på at filmen skulle komme litt tilbake igjen, der den var når den startet, og jeg trodde kanskje det skulle være altså at man hadde en bra start, treg midt, og så kom man tilbake igjen litt til det til slutt, og det gjorde man aldri. Så for meg, og også Olaf som så den samme, og sikkert, jeg ville tro kanskje en del andre som ser det nå,
jeg tror det mange som kommer til å like starten, og så sitte der etter hvert og bli litt sånn underwhelmed mer jo lenger og lenger ut man kommer, altså. Absolutt verdt å se på kino for det, men i forhold til hvor mye jeg likte det i begynnelsen, så ble det en skuffelse. Men fortsatt nok bra til at jeg lander opp på en syv blank. Vi gir den en 7 blank. Vi gjør det, siden jeg likte starten såpass godt. Da kan jeg si at for min del, nå har vi jo allerede fortalt, og hvis du også er fyren så researcher litt filmer som du ser, så skjønner du fort at det her er en film som i 3 akter går motsatt vei. Og det jeg vil si om de aktene er at jeg synes at hver og en av de aktene fungerer for seg selv veldig bra. Men når man tenker på hvordan de skal henge sammen, det der filmen mister meg litt, for jeg synes at det er absolutt en måte de kan henge sammen på, men det blir mer sånn at du må finne ut av det selv, enn at det blir fortalt på en god måte da. Så derfor så har jeg gått ut av filmen og sagt at jeg synes at det her er et så solid håndverk. Det er bra skuespill, det er bra skrevet, men den går litt over hodet på meg. Og det, sånn er det bare med enkelte filmer. Jeg velger altså å gi den 8 av 10. Og jeg synes jo egentlig at filmen er bra, og jeg tror muligens at det her er faktisk en film som jeg må se en gang nummer 2 eller nummer 3 for å forstå mer av, rett og slett. Emanuel, hva tenkte du om The Life of Chuck? Nei, hva jeg tenkte om den? Altså, jeg må jo bare si det at når vi har fått Stephen King-adapsjoner tidligere, som ikke har vært basert på hans sine skrekkbøker, så har man jo tidligere fått mesterverk som Shawshank Redemption og Den grønne mil, som er perfekte filmer. Den her er ikke helt der oppe med de, men den nikker litt grann i den retningen der for meg. Litt. Jeg har hørt denne her beskrevet av andre som hadde sett den tidligere, som at den er en slags meditasjon over livet. Jeg skjønte ikke hva det betydde før jeg faktisk så den filmen. Da synes jeg faktisk at den beskrivelsen treffer kjempebra. Alle aktene fungerer bra, synes jeg, hver for seg. Men jeg må jo være ærlig og si det at promoteringen av denne her, som selger dette her inn som veldig på Tom Hiddleston, det er jo ikke så veldig mye han er med i filmen, egentlig. Han er bare med i 1/3 av filmen, vil jeg påstå. Men jeg synes alle de segmentene fungerer bra, i hvert fall fra når du begynner å skal bli kjent med Chuck, både som voksen, når han har det der, når han viser sine danseferdigheter, men også det der når du ser han i oppveksten. Jeg kjente en veldig sånn varme inni meg når jeg så på denne filmen her. Jeg følte at det var noe veldig befriende med at det var så mye, at det var mangel på kynisme i denne filmen her. Og så må jeg jo si det at den karakteren, eller den skuespilleren jeg ble mest glad i denne filmen her, og det sier jeg også fordi at her viser han jo at han er en kjempegod skuespiller, og at han er mer enn de tingene han har blitt assosiert med de siste årene. Jeg synes Mark Hamill som bestefaren til Chuck, jeg synes han var eksepsjonell i denne filmen her. Han var i en helt annen liga enn alle de andre skuespillerne, og jeg synes rett og slett at han viste her at han er mye mer, unnskyld at jeg sier det, Sindre, men han er mye mer enn bare Luke Skywalker, og han er også mye mer enn en voice actor, og en skuespiller de henter inn i TV-serier til å spille en psykopatisk bad guy.
Så jeg lander på 9,5 av 10 på denne her. Jeg synes dette var nesten en perfekt film, og nesten en ny favoritt. Men når jeg skal sammenligne det opp med Shawshank og Den grønne mil, så når den ikke helt opp der. Ja. Det er jo litt morsomt at du sier at han er mer enn bare Luke Skywalker, da, fordi Mike Flanagan sa jo at han ble castet til denne rollen basert på, eller fordi han så han spille gamle Luke i The Last Jedi, og han ville ha han til å spille på samme måte som han spilte Luke i The Last Jedi, og han ville liksom basere det på den type rolleprestasjon, da. Så han er kanskje ikke mer enn Luke Skywalker, men han bare er Luke Skywalker. Så... Men du har det er jo det som er greia nå. Når jeg nevnte det, så refererte jeg først og fremst til den unge varianten fra de originale filmene. Ja. Men jeg mener oppriktig at han er en fantastisk god skuespiller når han får litt ting å spille på. Han er eksepsjonelt god, og han kommer igjen på kinolerretet i år, om ikke så lenge, men jeg håper virkelig at han kan få mer ting å gjøre. Ja, jeg er enig. Jeg var jo ikke sikker på hvor god skuespiller han var, basert på de gamle Star Wars-filmene, for det var liksom litt sånn, ok, han er en ung helt som han liker, men hvor mye av det var liksom bare at han var litt sånn, spilte litt sånn på sin egen naive energi, og liksom, man har ikke sett han i så mange juicy roller etter det, men når jeg så han i The Last Jedi, så konstaterte jo jeg at om han ikke var en veldig god skuespiller når han var yngre, så er han det i hvert fall nå, og jeg er helt enig med at han beviste det veldig i den filmen her også. Ja, helt enig. Så jeg er spent på å se han mer, og gjerne flere forskjellige typer roller også. Så jeg tror jo at han er absolutt kapabel til å skaffe seg en Oscar-nominasjon på sine eldre dager for Best Supporting Actor, kanskje i en eller annen, ja, sånn som rolle som han gjorde her nå. Siste ting, bare jeg og Olaf, vi stusset veldig i den filmen her. Det var der jeg begynte å kjede meg første gang ordentlig i den filmen her. Det dansenummeret, det er jo mer enn et dansenummer da, men hvorfor i all verden pågår det så lenge? Det bare stusset jeg veldig over. Det føltes ikke ut som det var noen god grunn til at det skulle... Altså, hvis man er veldig glad i dansing og ser på koreografien og sånn, men sånn rent sånn dramaturgisk, så virket det veldig mot sin hensikt. Begge de gangene det var dansing, men jeg vet ikke, var det noe dere reagerte på? Nei. Jeg skulle gjerne hatt et par-tre minutter til med dansing, ja. Ja, men det kanskje man må være mer glad i sånn type dansing enn det jeg er, da. Det kan ha noe med det å gjøre. Da kan jeg si at ukeskåren, den endte på 7 blank, som gjør at jeg vil jo tro at årskåren holder seg rundt det samme, altså fra 7 blank til 7,1. Jeg kan ikke si det sikkert, for det er noe med matematikken her som ikke stemmer, for kalkulatoren min sier at vi skal plutselig hoppe til 7,7. Og det får jeg ikke til å stemme at har skjedd på 1 uke. Så her jeg går gjennom med feil. Ja, så her må jeg rett og slett bare gå gjennom listen litt på egen hånd senere. Men jeg tror man kan anta ganske greit i og med at ukens samlede score ble 7 blank, så regner jeg med at årskåren fortsatt er på 7 blank til 7,1. Ok, men jeg tenker at... It doesn't matter what you think. Hva sa du? The catchphrase nonce. The catchphrase nonce. Vi snakket akkurat om her før vi gikk på lufta i runde 2 her, om at Dwayne Johnson, også kjent som The Rock, han snakkes om som en Oscar-kandidat nå, fordi han kommer med 2 ganske seriøse filmer, ganske seriøse roller, som begge er litt sånn typisk Oscar-filmer, Oscar-roller. Det er ganske absurd, men vi står jo i et sånt intervju han gjorde nå på pressen for den ene, The Smashing Machine, hvor han snakket om det, og snakket om dette med å være pigeonhole, som han snakket om.
i den type rolle som han også var innrømmet at han hadde jo gjort det mot seg selv. Det var ikke sånn at han hadde blitt tvunget inn i det, men at han hadde gjort det såpass mye og likt det at det hadde blitt veldig vanskelig for han å bryte ut av det, fordi at bransjen hadde sett at han lykkes som det, veldig bra, og folk digget han som det, og det satt langt inne å gi han seriøse, gode roller som var noe helt annet, og satse på det, og for hans del å ta de sjansene, da. Men nå det på tide. Altså, jeg har sagt det lenge nå at han har ikke det lenge siden jeg ville sagt at han har at karrieren hans på rett vei, liksom. Fordi at han har levert veldig mye som ikke har vært store suksesser de siste årene. Som det brukes fryktelig mye penger på. Så jeg tror det var et smart valg hvis det lykkes, og det tror jeg det kommer til å gjøre. Remi raised his hand, det vil si egentlig Roy. Det var da altså i en tid hvor til og med Disney Channel-stjerner kan få seg nominasjoner på Oscaren. Muligens. Det sant. Alt kan skje. Men jeg bare tilbake til det du sa, Emanuel. Hvis du lever i et parallelt univers, så tror jeg at det tidspunktet du swappet univers, det var omtrent akkurat når Black Adam skulle komme ut. Og jeg tror at den virkeligheten du opprinnelig lever i, så var Black Adam en kjempesuksess, og Henry Cavill fortsatt Superman. Ja, det kan være, men uansett, det er spennende, det er masse artikler ute om det, og filmen har jo blitt vist på diverse filmfestivaler, den der The Smashing Machine, og han ser jo ugjenkjennelig ut i denne biopicen, så jeg er veldig, veldig spent på det, og er det noe jeg virkelig liker, det er når folk en ikke forventer at skal oppnå den type anerkjennelse, faktisk klarer det. Litt rart å si det, men Dwayne Johnson er kanskje en, hva skal man si, en liten underdog, selv om han overhodet ikke er det ellers i bransjen. Jeg ser den har 93% på Rotten Tomatoes etter 15 reviews, men så det den første anmeldelsen jeg leste fra The Times står It looks like an Oscar contender, it sparkles like an Oscar contender, but one closer inspection it's entirely plastic and mostly worthless. Men jeg tror han var kanskje den eneste av de 15 som ikke likte den da. Tror jeg. Men ok, det er i hvert fall veldig mange som har likt den av de som har sett den, av de store kritikerne. Nei. Yes, før vi får fortsette på Oscar-praten, så vil jeg bare si at jeg brukte pausen på å gå gjennom tallet, og si at vi ligger på en 7,04, altså mellom da 7 blank og 7,1. Tabben var at jeg hadde lukket inn. Jeg skulle jo bare legge inn ukeskåren, men jeg hadde logget inn alle skårene fra filmene denne uken. Så der lå tabben min. Men siden vi inne på Oscaren, så vil jeg også bare høre hva folk sine meninger om at Norge igjen, for jeg vet ikke hvor mange år på rad, satser på at Renate Reinsve-filmene skal være vårt håp på Oscaren. Vel, det vel kanskje litt tilfeldig, vil jeg jo tro. Eller ikke tilfeldig, fordi hun en god skuespiller som da får jobbe med de gode regissørene, men veldig flink til å bære disse filmene, selv om jeg ikke har sett alle de filmene hun har spilt i, men jeg kommer til å se den her, så jeg jo veldig spent på den. Roy? Kan det være, altså dette er bare en liten teori, kan det være at Norge prøver seg på å sende av gårde en film med en skuespiller som kjent der ute i verden, sånn som Renate Reinsve prøver å kopiere danskene som vant med ett glass til, som hadde Mats Mikkelsen med, som kjent der ute, holdt jeg på å si. Neida, jeg tror ikke det. Men for å være helt ærlig, den der affeksjonsverdifilmen, altså, jeg så lei av å se den traileren for den filmen når jeg på kino. Altså, jeg gleder meg ikke en plass til å se den filmen i det hele tatt. Den ser
ikke ut som den noe for meg. Men jeg gleder meg til å bli motbevist. Jeg var jo en av de som likte Armand i fjor. Der hadde jeg veldig lave forventninger, for å si det sånn, så vi får se. Og Verdens verste menneske av samme regissøren var jo en god film. Jeg vil tro at det Stellan Skarsgård vi sender, og ikke Renate, da, hvis du tenker sånn at man sender et navn som så kjent at det øker sjansene. For jeg tror ikke det veldig mange i akademiet som kjenner til hennes navn, selv om de kanskje har sett henne, da. Men Stellan vet jo omtrent alle hvem så det kan jo selvfølgelig hjelpe, eller i hvert fall, det lettere å få folk til å se filmen, ikke sant? Fordi et problem i akademiet vel det at det kjent da og snakket mye om at det veldig mange av de som stemmer, som ikke ser mye av det de må stemme på. Ikke sant? Så hvis du da har foreign film-kategorien, og du da skal sette deg ned og prøve å skaffe deg en oversikt og se mest mulig av de i forkant, så tror jeg kanskje det mange som da blir dratt inn av at han der, og tilsynelatende, hvis man ser traileren sånn, gjør en ganske levende prestasjon, da, og har en ganske sterk presence i den filmen. Det trekker i hvert fall meg inn. Altså, jeg digger Stellan, og jeg ville tro at jeg hadde sett filmen uten han også, men han var liksom den som gjorde at, ok, jeg vet at jeg skal se filmen. Roy? Det et bra argument du kommer med. Jeg endrer mening. Vi kommer til å vinne på grunn av Stellan. Svenskene gir oss nominasjonen. Og Elle Fanning. Hun over. Ikke minst. Men med det så lurer jeg på om vi tar en nyhet til før vi går over på litt streaming. Eller et par nyheter kanskje da fra en galakse langt borte. Det en stund siden jeg snakket mye om Star Wars nå. Men jeg vil jo da liksom bare nevne da at, for de som ikke har fått det med seg, at det kommer en Star Wars-film regissert av Sean Levy, som lagde Deadpool and Wolverine, hvor da Ryan Gosling spiller hovedrollen etter Star Wars Starfighter, så jeg vil da anta at han spiller en Starfighter, en pilot. Nå har det kommet enda litt mer. Man har sett det første bildet fra settet, som så ganske kult og kunstnerisk ut. Svart-hvitt bilde. Tviler på at filmen kommer til å være svart-hvitt. Det hadde vært litt av ballsy move. Og så ser man jo da at hele castet har blitt annonsert. Og det mye snacks der, altså. Matt Smith, som opprinnelig skulle spille unge Palpatine i Rise of Skywalker, han har fått en annen rolle her, vil jeg tro. Han ikke spiller unge Palpatine her. Da tror jeg den filmen hadde hatt mange kritikere før man hadde sett filmen. Så den veien går det nok ikke med han nå, men han spiller tydeligvis en bad guy, en annen militær bad guy. Og så har du Mia Goth, som har blitt ganske kjent. Også på plass en veldig god cinematograf til filmen. Ikke det at jeg husker akkurat nå hva han heter, men han hadde i hvert fall gjort veldig mye bra før. Claudio Miranda. Ja, Claudio Miranda, og hva var det han hadde filmet før? Top Gun Maverick, F1 og Tron Legacy. Ja, ikke sant. Og da virker det som at de går ganske all in på det her Starfighter-aspektet her, da, ikke sant? Hvis de får han som var veldig god til å filme disse jetsa i Top Gun Maverick og disse bilscenene i F1. Så jeg tror jo at det visuelt kommer til å være veldig bra, og kanskje man får en film som føles hakket mer gritty og realistisk i det visuelle uttrykket enn noen andre Star Wars-ting av og til gjør. Kan bli veldig interessant. Men en annen ting jo også da, videre etter det her, så jo da planen at det skal startes en ny trilogi. Timeline og alt dette her jo satt etter alle de 9 saga-filmene. Og Simon Kinberg har jo da kommet ganske langt, virker det sånn. Han skriver ikke detaljert manuset, men han utvikler konseptet og storyen for det som virker som blir oppfølgetrilogien til de 9 filmene man har hatt før. Jeg ganske sikker på
at dette her episode 10, 11 og 12, men at de bare ikke har sagt noe om det enda. Og kommet ut litt flere detaljer. Han sa at han brukte inspirasjon fra Empire Strikes Back og Andor i hvordan han hadde lyst til at dette skulle føles å være. Det interessant, for det jo ganske annerledes enn de 3 forrige filmene, som jeg likte, men de var jo mye mer i sånn space opera, fantasy land, egentlig. Og at Daisy Ridley sin karakter skal være involvert, så de kommer til å bygge videre, kommer ikke til å kaste henne til siden som mange har trodd, kommer til å bygge videre på det, jeg tror ikke hun kommer til å være hovedpersonen, og så tror jeg da at det som skjer nå, at Ryan Gosling sin film, og eventuelt andre standalones-filmer som kommer fra den epoken, kommer til å bli brukes til å bygge opp en slags hype på samme måte som Marvel har gjort, og så kommer de da kanskje til å bruke, vil jeg tro, de karakterene inn i de filmene. Så minst både nå at Ryan Gosling kommer til å være en av flere viktige brikker i Star Wars episode 10, 11 og 12. Så sant den filmen ikke blir en stor flopp, men det tviler jeg veldig sterkt. Har dere noen tanker om disse tingene her som ute og danser i en galakse langt borte? Siden du snakker om Star Wars igjen. Roy, vær så god. Min første tanke jo at da når de går ut på en måte med Simon Kinberg og sier at det blir en trilogi, jeg føler jo litt at Star Wars i den posisjonen, og at det kanskje hadde vært bedre å lage en film nummer 1, se hvordan den blir mottatt, før man på en måte kommer ut og sier at det kommer en hel trilogi. Jeg føler at vi litt der, da. Og så tror jeg jo at den kritikken som jeg har hørt mest, både fra Star Wars-fans og vanlige filmfans, jo på en måte det at de vil se mer av galaksen, og ikke bare liksom saga-historien. Sånn at jeg tror at ordet saga også kan potensielt skremme vekk noen, da. Det nok noen, hvis det her virker som det for tett knyttet til Skywalker-sagaen, men det tror jeg ikke det kommer til å være. Jeg tror det kommer til å være sagt at det episode 10 eller 12, men at det fortsatt føles ut som en ganske ny start, da. Og ja, det noen fans som skeptiske på bakgrunn av det, men jeg tror ikke man skal undervurdere hvor mye det selger at noe heter Star Wars episode et eller annet. Bare det å høre etter hvert, når man har hatt lang pause, at Star Wars episode 10 kommer. Det kommer til å skape mye greier, fordi jeg husker også veldig godt at det var jo en tid hvor man trodde at det eksisterte planer for 12 Star Wars-filmer for lenge, lenge siden, lenge før George Lucas hadde solgt fra seg Star Wars. Så har det vært snakket om mange ganger, og så det har alltid vært mange sånne ideer om hva vil episode 10, 11, 12 være, ikke sant? Fordi du har jo en kontinuitet da, ikke sant? Du vil jo fortsatt bygge videre på alt som har vært før med Skywalkers, Luke der ute som Force Ghost, Rey der, det finnes Force Users, alt mulig, ikke sant? Så det veldig mange som har hatt veldig mange store og morsomme ideer om hva denne kontinuiteten kan bringe med seg, og så det ingenting den trenger å forholde seg til, at den kan liksom gå litt i hvilken som helst retning den vil. Den må bare forholde seg til at det som har skjedd før i filmene, det har faktisk skjedd. Så jeg sier det her nå, dere. Star Wars episode 10 kommer til å komme ut i desember 2029. Kommer Star Wars episode 10. Og den kommer til å tjene $1,3 milliarder. Det langt frem i tid, da. Det langt frem i tid. Men filmer kommer til å eksistere, da. Ok, da Roy, må du stoppe meg. No more Star Wars for this guy tonight. Jeg skal høre på Duel of the Fates mens jeg sovner etterpå, da. Men før det, no more Star Wars. Vi går til The Maker of Peace. Har dere sett episode 2 av Peacemaker? Ja. Roy? Skal du si noe annet? Nei, jeg tenkte at siden vi over på Peacemaker, så kan jeg jo begynne med å si
Remi sine tanker på episode 2. Og Remi har skrevet inn at han synes at episode 2 var veldig mye bedre enn uken før, hvor vi fikk episode 1. Han synes at den nye agenten, da spilt av SNL-veteran Tim Meadows, Slayer, hver scenen han med i. Og nå vi offisielt der at han gleder seg hver uke til fortsettelsen. Og jeg må si meg enig i det Remi skriver her. Jeg tok meg selv mye mer i episode 2 i å kjenne på latterbrølet som kom underveis. Tim Meadows, som en kjent komedieskuespiller, han har et par kommentarer i løpet av episoden som veldig morsomme. Alt ifra Pokémon til navn som man gir til forskjellige agenter, til bird blindness. Herregud, hvor seriøst han spiller bird blindness, his one weakness. Det var helt, altså, det var komediegull. Og skal man snakke for Peacemaker jo god å balansere ting, så har jo du en helt rå actionscene av Eagly, hvor han beskytter hjemmet til Peacemaker fra de her agentene. Og da var det sånn at meg og Remi satt flere ganger og bare holy fuck for noen effekter på denne scenen her. Og så jeg spent da på nå virker det jo veldig som at Peacemaker blir dratt av fristelsen og heller leve i det andre universet da. Så jeg spent på fortsettelsen der. Klarer han å leve ut det dobbeltlivet han har lyst til å leve ut? Det blir spennende å se videre. Men foreløpig så synes jeg at med episode 2 så gikk sesongen for meg også 10 hakk. Og jeg står innenfor at jeg synes at de skulle ha hatt 2 episoders premiere. Da hadde jeg vært mye mer on board enn hva jeg var i forrige uke. Men i dette parallelle universet han vurderer å bo i, tror dere at Dwayne Johnson har blitt nominert til Oscar der? Ja, for Black Adam. Ja. Ikke sant? Ja. Jeg har faktisk ikke rukket å se episode 2 enda, selv om jeg gleder meg. Men jeg har sett Alien og noe stumt. Men Emanuel, dine tanker om Peacemaker? Nei, jeg deler jo de samme tankene som Roy har. Jeg tenker bare det at grunnen til at jeg tenker jeg vil bare legge til jeg jo enig der at vi burde ha fått 2 episoder på premieren, fordi at da ville vi allerede nå ha fått sett episode 3. Så mye gleder jeg meg til neste episode. Jeg synes dette her funker fortsatt. Jeg synes noe av den der fanboyinga og den der bro-tingen mellom til Freddy Stroma, han heter, han som spiller Vigilante. Jeg synes han stjeler de scenene han med i. Eagly, den actionsekvensen der, dritkul. Og så når du ser Eagly spaserer av gårde, så ser du liksom, han har jo swagger i tillegg. Det noe jeg ikke ville ha trodd om en animert børn. Og så synes jeg egentlig det at det mange som på en måte har sett seg litt lei av at man skal bruke dette her multiverse-greiene nå i alt av sånne superheltfilmer og serier. Jeg ikke der, men jeg synes at det de gjør her med den der multiverse-tingen, hvor de bruker det ikke for at du skal gjøre masse sånn der fanservice og møte mange andre varianter av kjente karakterer som du har sett i andre ting, men at det brukes på en måte der hvor du kan reise og leve et helt annet liv enn det du faktisk lever, at du kan bruke det til å få det livet du ellers hadde ønsket deg. Det synes jeg faktisk en fin måte å bruke multiverset på.
Jeg liker det, jeg er storfornøyd med dette. Roy? Ja, jeg vil også bare si at den introen, selv om jeg ikke er like fan av den som første sesongen, så nå når jeg så den om igjen i episode 2, så vokser han på meg litt etter litt for hver gang jeg ser han. Ja. Jeg synes jo ikke den var dårlig, men det var et eller annet med den energien i den dansen, og måten det var på i sesong 1 som var veldig magisk. Altså, det var vanskelig å på en måte overgå det på noen måte, da, uansett. Det er ikke dansen som er problemet, det er sangen, egentlig, føler jeg. Den sangen er litt daff i forhold til Wigwam sin Do You Wanna Taste It? Sant. Alright, vi hopper videre til Aliens og Alien Earth. Hvem av dere har rukket å se den siste episoden, som var vel episode 4? Ja, det er du, det er jeg også. Er du fortsatt on board? Er du fortsatt positiv? Jeg er så kjempepositiv til denne serien, men det merker som er så merkelig, er at når episodene kommer på onsdagen, så tar det et par dager før jeg klikker inn på. Det er ikke sånn at jeg klikker på dagen, men når jeg først begynner å se på det, så synes jeg at det er kjempespennende. Og jeg merker jo nå at altså, han her cyborgeren som snakker til Herr Singh, holdt jeg på å si, i hodet. Han kan bare dø. Han er en jævla fitte. Altså, jeg kjente i det han truer med så liksom sitter hjemme hos moren, da var jeg sånn, det her er ikke greit. Men jeg synes at det her er en serie som klarer å ha parallelle storylines, som også intertwiner i hverandre på en ganske god måte, da. Sånn at det er ikke vanskelig å henge med, og det er ikke vanskelig å bli engasjert i hver enkelt storyline som går på, om det er han her inderen som har nå jobber som en dobbeltagent, eller om det er Wendy og broren, eller om det er observasjoner som de gjør i det de holder på med eksperimenter på de her dyrene. Og så må jeg også bare si at jeg synes det var utrolig kult å se det her øyemonsteret gå inn i den sauen og bare ta over hele sauen. Jeg synes det var en utrolig kul sekvens. Så jeg synes at det her er det er en sci-fi-serie som har mye going for seg. Ja, jeg er helt enig. Den har alle de elementene som jeg har likt best med Alien tidligere i en og samme TV-serie. Selvfølgelig så er det jo en serie, ikke en film, så det blir jo ikke like intenst og dramatisk som det blir i de beste øyeblikkene i filmene enda, men man kan jo tenke seg at det kanskje kommer noe sånn mot slutten her sånn, men jeg synes de er flinke til å bygge opp, jeg synes karakterene er engasjerende fortsatt, enig med deg med det funker å ha flere storylines, og så det er noen dra til tryner her, altså det er et par karakterer som men det er jo en fin balanse, ikke sant? Og litt sånn vibes fra Game of Thrones, hvor sesong 1 begynner, og det er et par karakterer det er veldig lett å like, og så er det et par karakterer det er veldig lett å hate. Men i motsetning til min take på House of the Dragon, da, hvor jeg følte nesten alle karakterene var dra til tryner, og det var grunnen til at jeg aldri så sesong 2. Men ja, nei, men jeg er spent, og jeg føler at ja, den må passe inn med kontinuitet på visse områder og sånn i filmene, men det er veldig mange ting her som jeg aner ikke hvor det kommer til å gå hen. Så det var også noe med den scenen hvor han broren har lyst til å få med seg Wendy hjem, og så blir han påminnet om at han jobber for de, og så er han sånn, ok, ja, men da sier jeg opp da, og så er de sånn, ok, cool beans, da sender vi regning for den leveren som vi akkurat tok inn i deg. Og jeg kjente at det var en skikkelig sånn kul, hva man skal si da, bytte av status.
hvor han går jo inn før første brasene, og så bare vinner han der businessfyren mer og mer rommet jo mer han snakker. Det var skikkelig kul skrevet scene. Roi. Jeg tror du er i ferd med å gjøre meg til en av Norges dummeste. Hva har du å si til Vi ditt? snakket jo, vi snakket jo forrige gang hvor vi forsøkte å finne oss våres favoritter til å vinne. Da valgte jo Emanuel Iselin Mikkelsen. Remi valgte Kevin Lauren. Jeg valgte Frank Løke. Og du, Sindre, sa jeg trenger en episode til for å velge noen. Så nå er jeg grådig spent, Sindre, på hvem er Norges dummeste. Ja, nei, altså i denne episoden her så var det litt mer all over the place for meg egentlig. Altså det var liksom flere karakterer som hadde noen øyeblikk som gjorde at jeg tenkte at ok, den personen der er kanskje dum nok til å tape, ja. Men jeg tror ikke, jeg ble litt sånn, nå er jeg litt mer usikker på han godeste Frank, altså. Jeg er litt mer usikker. Etter denne episoden her, og hvis jeg nå har lov til å velge hvem som helst, ikke sant, selv om dere har valgt det også. Fordi jeg heller litt mer mot Iselin, ja nå, Mikkelsen, etter den her, fordi hun hadde et par blonde øyeblikk her som var sånn, ok. Jeg tror kanskje hun har litt for mange områder hun virkelig ikke har peiling på. Så jeg tror, det er flere det kan bli. Det var jo, hva er det hun heter igjen, hun som ikke klarte den med delfingreia. Hva heter hun igjen? Det var en som svarte at trodde at delfiner kunne puste under vann. Katrine Moholt. Ja, altså bare den i seg selv var jo altså sånn at jeg tenkte sånn, ok, men det er fordi jeg har alltid vært såpass interessert i natur, altså jeg tenkte at det var en given at delfiner er pattedyr og sånn, men hun har ikke hun har ikke virket så dum utenom det da, men jeg tror nok jeg står på, hvis jeg må velge nå, å være låst igjen, så går jeg for Iselin. Da blir det jo spennende å se. Det var jo ikke noe bombe i denne episoden her, at det er liksom hun anonyme politiske kommentatoren som klarer å komme seg ut. Hun sa det jo selv, når jeg ikke klarte episode 1, da må jeg klare episode 2, liksom. Så nå etter hvert, sånn, så skiller vi jo de normale menneskene fra kleten. Så vi kommer jo bare uke etter uke nå til å sitte igjen med de morsomste karakterene til slutt, tenker jeg. Når du får Iselin Mikkelsen mot Frank Løke i finalen. Men apropos den her konkurransen med delfinen, hvor det var ja, nei og en vegg som gikk ned. Frank Løke var jo usportslig. Kastet Kevin Lauren på feil side. Hva tenker dere om det? Sånn, det er styrtekøkken. Typisk Frank Løke, tenker jeg. Altså, Frank Løke er en karakter i seg selv. Og det der, jeg tror ikke han gjorde det der fordi at han var usportslig. Jeg tror han gjorde det der egentlig bare for å lage litt underholdning og lage litt show rundt det. Så veldig typisk Frank Løke. Jeg synes jo også det var morsomt hvordan, var det ikke han som i siste øyeblikket rullet under når det var den der Australia-Sydney-spørsmålet, så latet han som han sto på samme side som han andre, og så rullet han under i siste rytten. Jeg vet ikke om han gjorde det akkurat på Australien, for der var jo Kevin Lauren jævlig standhaftig på at Sydney var hovedstaden. Men helt ærlig, altså, vi trodde dere at Sydney var hovedstaden i Australia? Jeg har visst siden Oppdrag Nemo kom ut at det ikke er hovedstaden. Ja. Ok, men jeg lurer på, skal vi bevege oss videre fra de dummeste nå kanskje, og så heller ta og så titte
Nei, det skal vi ikke. Det ikke noe som vi kommer til å dekke her på Filmnytt, men siden vi i streaminghjørnet, og siden Norges dummeste et quizshow, så vil jeg også bare påpeke til folk der ute at nå har Alle mot alle, TV Norge sitt quizprogram, begynt igjen, sånn at hvis du mangler underholdning til middagen, så kommer det jo episoder der daglig, mandag til torsdag i mange uker fremover. Og hvis, du må jo være glad i quiz da. Det på en måte et premiss. Men da det bare å følge med på det. Ja, og apropos streaming, så det jo kanskje også verdt å nevne at Marvel-filmen Thunderbolts endelig ute. Den altså gratis på Disney+. Så den verdt å få med seg hvis man har likt noe av Marvel før ikke har sett den igjen. Synes den var veldig kul. Det tror jeg dere gjorde også, men jeg husker. Så ikke minst så kommer også Lilo og Stitch denne uken. Denne onsdagen så vil den være på Disney+. Men men hvis man da skal se på det beste av det beste da, så jo det selvfølgelig å gå på kino og dele en magisk opplevelse med andre i mørket, Emanuel. Og hva det snackseste av det snackse som har premiere denne uken? Ja, denne uka her så jeg må si det at dette her ikke, selv om det mange titler som har premiere denne uka her, så det ikke veldig mange fantastiske tiltalende filmer. Jeg tror, hvis jeg skal starte med den første som jeg kanskje vil trekke frem, og grunnen til at jeg trekker den frem, det fordi at det jo en person med tilknytning til Grimstad kommune som jeg bor i, som har regissert filmen. Even Benestad, sønnen til, ja, dere kjenner sikkert til Espen Ester Pirelli Benestad, den kjente sexologen, holdt jeg på å si. Han har laget en ny, litt sånn pride-vennlig film som heter Tre fedre, som handler da om tre menn som på et eller annet vis skal få barn. Altså Kristoffer gravid og venter sitt første barn sammen med Sindre og David. Og før man begynner å spørre om dette her en ny take på Junior, så det ikke det. Dette her en dokumentar. Og jeg tenker det at grunnen til at Kristoffer gravid kan sikkert ha en sammenheng med at han kanskje opprinnelig var født som kvinne og har fortsatt de kvinnelige funksjonene på plass. Den kan sikkert være interessant for folk som liker den type tematikk. Roy, det noe du kommer til å gå og se? Sorry, altså, den tematikken synes jeg jo i utgangspunktet interessant. Men nå det tre andre filmer som jeg synes mer interessant denne uken. Så den ikke på mitt bingo-kort, for å si det sånn. Nei. En annen film som kommer på kino, ikke her dessverre, men det jo en relansering av kanskje den Studio Ghibli-filmen som jeg har likt best. Prinsesse Mononoke. Jeg har den selv på Blu-ray og har sett den hjemme, og jeg syntes den var fin og litt voksen. Det jo Miyazaki som har regissert den. Sindre, du der at du vurderer å gå og se relansering av Prinsesse Mononoke? Altså, jeg har vært inne på tanken. Jeg har sett den før, jeg liker den. Jeg ikke noen kjempestor fan av disse filmene, men jeg synes det noe koselig og veldig stemningsfullt med det. Og jeg jo nysgjerrig på hvordan dette vil ta seg ut på IMAXen. Jeg overhørte to som hadde vært og sett den i går, når jeg hadde vært og sett Chuck-filmen, som var veldig begeistret. De snakket høyt om at filmen var veldig spesiell å oppleve i det formatet da, i IMAXen og sånn. Nå vet jeg, jeg skryter av det hele tiden, men det var liksom, det var ikke noe jeg
jeg fant på. Det var liksom de som bare, ja, det var liksom, det må ha vært IMAXen, for det var så spesielt. Og sånn. Men jeg kommer ikke til å gå og se den alene, tror jeg. Men hvis det er noen jeg kjenner for jeg kjenner jo en del som er fan av de type filmene, og hvis jeg klarer å få med noen på det, så tror jeg det, selv om det er svindyrt, da. Men sikkert en sånn type opplevelse som man ikke angrer på etterpå, vil jeg tro, da. Ja. Men vi holder oss på du fortsatt, Sindre, fordi at den neste filmen jeg vil nevne, det er jo den filmen, hvis ikke jeg tar feil, så du har valgt til den her Fantasy-ligaen. Relay, thriller med Lily James og Sam Worthington blant annet, har premiere denne helgen her. Det er egentlig en film fra 2024, men du har tydeligvis hatt litt forventninger til den. Står den på bingo-kortet ditt nå til helgen? Ja, den kommer jeg til å prioritere. Det blir liksom, den er nummer 1 for meg. Jeg synes det virker som en type film som er av det kaliberet, at den er vellaget i forhold til hva jeg har lest, og det er en type sjanger som jeg ofte liker, og det er skuespillere jeg liker. Og det er en interessant regissør som har laget ting som jeg synes har vært relativt kult å se tidligere. Så det er den jeg er mest nysgjerrig på. Jeg har ikke noen skyhøye forventninger, men jeg tror at det vil være en film som har vært tiden, altså. Yes. Så er den siste filmen jeg vil trekke frem, og så må jeg bare si det at jeg er veldig spent på å høre hva jeg har glemt. Men jeg kaster den siste, det som kanskje er høydepunktet, jeg kaster den over til deg, og det er jo avslutninga på The Conjuring-delen av dette her Conjuring-universet, med The Conjuring Last Rites. Jeg synes personlig kanskje at Conjuring-filmene har vært de som har vært best i denne franchisen, selv om jeg har for så vidt kost meg greit med både The Nun og Annabelle og de tingene der. Jeg er i hvert fall spent på dette her, som er basert på sanne hendelser. Jeg regner med at du har The Conjuring Last Rites på bingo-kortet ditt for helgen? Ja, absolutt. For ivrige lyttere som følger godt med, så husker jo de at det her er min fantasy-pick for denne måneden. Så denne helgen her så skal meg og Sindre til pers imot hverandre. Hvem vinner billettinntektene? Er det Relay, eller er det Conjuring? Jeg tror jeg stiller sterkt. Det tror jeg også du gjør definitivt. Jeg gleder meg i hvert fall veldig til å se denne her. Men jeg har tydeligvis glemt noe. Hvilke filmer er det jeg har glemt å trekke frem her, Roy? Jeg skal bare se at jeg sier det her riktig. Ja, for det er jo da igjen, nå er vi i september. Hvor tid var det Oscaren var? Ja, mars. Soundtrack to a Coup d'Etat var jo da en av de nominerte på en av dokumentarsidene. Jeg husker ikke nøyaktig hvilken kategori det var, men han var en av de nominerte. Så når vi endelig får en Oscar-nominert film på kino et halvt år etter at Oscaren har vært, så må jo den ses. Helt klart, og akkurat den skulle jeg gjerne ha sett det selv også, men den blir ikke vist her nede. Jeg tror jeg må sende en eller annen mail til Kino Sør og kritisere filmprogrammeringen deres, fordi at i motsetning til øvrige kinoer i NF Kino, hvor det er NF Kino som styrer programmet, så er disse her 3 Kino Sør-kinoene som inngår her, de styrer programmet lokalt. Så denne her blir da ikke vist her. Men den der Pingvinen og professoren, den blir omsider vist her fra nå denne helgen her, men den henger de jo ganske langt etter med. Yes, det var det jeg hadde egentlig å trekke frem av helgens premierer.
det jo også noen indiske filmer som ser lovende ut, som har premiere. Så det kan jo også være noe for de som har tilgang til å se sånt. Men ellers så ser det ut som at september i seg selv en litt forsiktig måned. Oi! Skal vi da, som vi gjorde en gang for lenge, lenge siden, komme med spådommer om hva vi tror Filmnytt ukesscoren i neste uke kommer til å bli? Det synes jeg vi skal gjøre. Ja. Skal vi se hvem som nærmest av oss. Må jo da få en premie av et eller annet slag. Jeg tipper at ukescoren for neste uke blir, og det jo litt avhengig av hvem som ser hvor mye, jeg tror faktisk det blir en god uke. Jeg tror mange kommer til å like Relay, Conjuring, kanskje litt sånn midt mellom. Jeg går for en solid 7,4, ja. Jeg skal være litt moderat her, fordi at jeg kjenner Sindre sine vurderinger, at han kan være litt grann moderat her. Jeg tror at den blir 6,8. Det var akkurat det jeg hadde tenkt å si. Men da håper jeg at Emanuel sin optimisme trekker det litt opp, og så sier jeg 6,9. Men hvis jeg bare ser en film, og jeg gir den 7, eller litt over 7, så man jo et greit utgangspunkt, da. Men skal jeg være ærlig, så selv om jeg valgte The Conjuring, så tror jeg tror det en film som fort kan få en 8, men jeg tror også at det en film som fort kan få en 6. Sånn at jeg litt sånn traileren har ikke overbevist meg da, for å si det sånn. Nei, det det jeg tenker. Jeg litt sånn usikker på den selv, og jeg tror på en måte at Relay en sånn film som sånn, kommer til å være ganske jevnt i forhold til, altså at vi alle kommer til å gi den sånn passe greit 7 eller over, kanskje. Og så tror jeg The Conjuring kan være, som du sier, alt fra 5-6 til 8-9, liksom. Hos dere, jeg vet ikke om jeg kommer til å se den, for jeg har falt av det toget der etter den første Conjuring-filmen. Sånn at jeg tror jeg skal spare scoren vår for at jeg ser den, fordi jeg tror ikke at jeg hadde gitt den særlig høyt, basert på at jeg synes toeren var ganske tynn suppe. Hvor mange har det vært egentlig? Dette den 4. Conjuring-filmen, og så har det vært 2 The Nun-filmer, og så har det vel, hvis ikke jeg tar feil, så har det vært 3 Annabelle-filmer, og så det den der The Curse of La Llorona, eller hva det nå den heter, men den egentlig ikke offisielt en del av den franchisen. Ok, fordi... Og så skal man jo også huske på at hovedrollen i The Conjuring jo også hovedrollen i Insidious-filmene. Bare for å gjøre det enda mer forvirrende. Ja. Conjuring-franchisen har vært litt jevnere enn Insidious-franchisen for min del. Men hvis jeg bare skal spørre dere da, hvis dere har dere sett alle det som faktisk Conjuring-filmene i hvert fall? Altså det som liksom en del av denne kontinuiteten. Fordi jeg likte gjerne ganske godt. Jeg synes at det var en god, kanskje mer en god film, og en veldig god film som var en god film uavhengig av at det var en skrekkfilm, men den var veldig god på skrekkelementene også. Men så synes jeg toeren jeg var ikke noe særlig fan av den, altså. Jeg likte ikke den. Og hva tenker dere på det, liksom, har de som kommet etter toeren vært, liksom, hvilket nivå har det vært i forhold til den, liksom? Har det vært mer som den, eller mer som eneren? Altså, jeg personlig syntes toeren var på høyde med den første, men den tredje var et lite hakk ned for meg. Av de som The Conjuring.
Jeg husker jeg reagerte på, jeg synes jo eneren var veldig skummel, og så synes jeg toeren ble for corny, det var for mye dårlig CGI og ting som så veldig kunstig ut, og ting som bare, jeg lo i stedet for at jeg ble redd mot slutten og sånne ting. Mens eneren var jo gjennomgående creepy og skummel hele veien, mens toeren ble litt sånn, føltes mer ut som en sånn fantasy med horrorelementer som, eh, ja. Nei, jeg bare husker, jeg synes det ble liksom for over the top og corny og sånn da. Så jeg vet ikke helt liksom om, kanskje det er spørsmålet mitt da, om de går mer i den retningen i forhold til utformingen og stilen, eller om det er mer grounded, sånn som det er i den første. Det er liksom det som skiller meg, tror jeg. Alright. Jeg lurer på om vi faktisk er ved veis ende i dag, ja da. Jeg bare tenkte at siden vi snakket om spådommer, så vil jeg også legge til at vi har jo en fjerdemann som du, Sindre, ofte har omtalt som kan være en løs kanon på dekk. Så altså, jeg tenker ingenting er avgjort i forhold til de talene. Nei. Altså, det er jo, altså, Remi er vel kanskje den av oss som oftest har et veldig bredt spekter i hva han gir. Det synes jeg jo egentlig er fint. Jeg synes jo egentlig at jeg er litt kjedelig, fordi jeg gir som regel veldig sjelden under 6 og veldig sjelden over 7,5, så det er litt sånn at du vet liksom sånn hvor hva som kommer fra min side omtrent. Mens du og Emanuel er jo litt, altså Emanuel er sånn stort sett mellom 7 og 10, eller 7 og 9 er det vel det vanligste, og du er vel stort sett mellom 6 og 9, mens Remi er jo all over the place fra 3. Jeg kan ikke huske at han har gitt så veldig ofte under 3, men han har alt fra 3 til 10 liksom, så det er litt sånn, og så er det litt vanskeligere å spå når han reagerer positivt eller negativt på en film da. Så det er alltid der jeg liksom er mest spent på hva er det i all verden er det Remi kommer til å gjøre denne gangen. Det er alltid spent på det. Men er det noen av dere som har noen litt sånn random anbefalinger som kan være hva som helst denne uka her? Ja, jeg har en anbefaling her for de som liker noe. Det er litt sånn random filmer, men hvis du er som meg og savner Karate Kid og Cobra Kai-universet, og kanskje savner skuespillerne der, og savner å se de sparke og slå, så ligger det faktisk gratis på YouTube begge Shoot Fighter-filmene, der William Zabka, som spilte Johnny Lawrence, spiller en shoot fighter som skal delta i en turnering. I den første så er også Martin Kove med, og man får en showdown med Martin Kove og legenden Bolo Young på slutten. Veldig, veldig cheesy, men veldig underholdende. Shoot Fighter 1 og 2 gratis på YouTube. Aldri hørt om. Morsomt. Min anbefaling er jo siden Lily James er jo nå da aktuell med Relay, så da går jeg litt på Lily James sin filmografi, og jeg sier at hun var med i en miniserie på Disney Plus sammen med Sebastian Stan, som heter Pam and Tommy. Og den var urovekkende engasjerende. Den tror jeg at de fleste kommer til å ha en mening om. Om det er positivt eller negativt, det er opp til dere som ser. Men det handler jo om Pamela Anderson og Tommy Lee Jones da. Sånn at jeg vet at Pamela Anderson selv var ikke veldig fan av at de lagde den miniserien. Men jeg synes at det var en god miniserie, og jeg synes det er godt at han ble nominert til Emmys. Kjempebra. Den er kjempebra. Jeg trodde du skulle si Mamma Mia 2 når du nevnte Lily James. Jeg var helt sikker på det.
Men det da min anbefaling, da Mamma Mia 2. Nei, det ikke det. Det en film som jeg har tenkt litt på i det siste, som jeg tror jeg har anbefalt kanskje før, for lenge siden, på YouTube-kanalen. Men jeg ikke helt sikker. Og det Collateral, en film som jeg ville si undervurdert. Kanskje ikke, fordi det veldig mange av de som ser den som synes den bra, men jeg føler på en måte at den burde vært sett på i liksom et enda bedre lys da, enn den blir liksom ikke snakket om som et mesterverk. Jeg synes nesten det det, innenfor sin sjanger, vel å merke, som action-thriller da. Så synes jeg det en av de beste filmene som noen gang har blitt laget. Det et eller annet med stemningen i den filmen som helt unik. Det litt sånn vanskelig å sette fingeren på det, men det jo mye bra tematikk, veldig mange gode skuespillere og sånne ting. Så hvis man liker filmer som har mye stemning, som også spennende, dramatisk spennende, med litt action, se Collateral med Tom Cruise og Jamie Foxx. Og da kan jeg jo si at hvis du der hjemme har hørt på Roys reisepod, episode 1 med Jurassic Starlords, så har jo du hørt denne praten om Collateral før, for der dukket den opp i løpet av de 5 spørsmålene som dere fikk. Og så kan jeg bare si at hvis du kanskje har logget ekstra godt merke, så denne uken så har ikke det kommet en reisepod. Vi har jo 2 episoder igjen, men det skjer såpass mye på hjemmefronten at episode 5 må rett og slett vente til neste uke. Nei, jeg lurer på om vi kanskje sier takk for oss nå, ja da, gutta. Og så satser vi på at ting går pent for seg denne uka her i kinosalene, selv om jeg har tenkt å begynne å prøve å ta stikkprøvekontroll av publikum sine meninger i det de går ut av salen. Og så skal vi se om det blir vel mottatt, eller om jeg får meg en på tygga. Hva skal vi gjøre nå, gutta? Vi skal Si ha det. Skal vi si takk for nå? 1, 2. Takk for nå! Yes da. Okay.